Pult. Pumpel. Pilt. Pumpel. Pilt. Pumpel. Pilt. Pumpel. Kom igjen, pilt. Pilt. Kanskje danse? Helt sikkert. Ja da, helt sikkert. Helt, helt sikkert. Ja, helt, helt sikkert. Helt, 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 helt sikkert. Ja, helt, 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 helt sikkert. Akkurat. Musikk. Kom igjen, Phil. Dans. Ja da. Nå en ting, Pilt. Det bedre med to reparatører enn med ingen reparatører. Ja. Akkurat. Kom igjen. Se da, da vi ser en migrant. Nettopp. Akkurat. Kom igjen. Dans, Pilt. Dans. Åh, se der! Åh, det ikke en krokodille? Kom igjen! Ja! Pilt! Pumpel! Kom igjen, Pilt! Pumpel og Pilt! Jeg vet nok at det dere som her! Kom igjen, Pilt. Kom igjen. Pilt først. Kom igjen. Ja, men det ikke farlig? Nettopp. Hva? Farlig? Nei da. Pumpel passer på, vet du. Jeg står her og venter. Kom igjen. Ja, vel. Var det noe farlig? Nei da, ikke noe farlig. Akkurat, det var jo det jeg sa. Nå skal jeg prøve. Kom igjen. Helt farlig. Kom igjen. Ikke noe farlig. Pumpel og Pilt, altså sånn som dere bjåker da. Vi stikker. Hva? Nettopp, vi skal gå den veien der. Kom igjen. Pumpel og Pilt. Ja, men Pumpel og Pilt. Ja, Pumpel og Pilt. Pilt på vei. Ja, Pumpel og Pilt. Ja, ha, ha. Resultere, resultere.